President, 10. juni i år vedtok vi i denne salen en stortingsmelding som het «Verdens fremste sjømatnasjon». Med forbausende små unntak var det stor enighet både om at det her var en visjon som viste nasjons muligheter, og at det her var en visjon som ga både det offentlige Norge og norsk næringsliv noe å strekke seg etter. President, det hersker i dag bred enighet om at sjømatnæringen er en av de viktigste eksportnæringene vi har. Den omtales også som en av de tre viktigste kunnskapsklyngene vi har. Og sjømatnæringen treffer oss på mange, så mange andre måter også. Det kulturelle plan, som tradisjonsbærer, som bærer av kystkultur, og som identitetsskaper for folk som har sitt virke i næringen. I tillegg, president, skal det nevnes at det hjelper på interessen når man leverer vel 60 milliarder i eksportinntekter i år. President, i Høyre mener vi at konkurransekraft er en av de aller viktigste innsatsfaktorene vi kan by norsk næringsliv. For oss betyr det å legge til rette slik at norsk næringsliv innoverer mer, har forutsigbare rammer for vekst, og at det er tilgjengelig kapital for utvikling og nye investeringer. Også, president, mener vi det er viktig at næringslivet har så god infrastruktur at det fremmer og ikke hemmer konkurransen. Innen alle disse faktorene har regjeringen tatt grep i det budsjettet vi debatterer her i dag. Høyre ser på forutsigbar vekst som et godt verktøy for at næringen skal forske mer og utvikle både flere produkter og flere markeder. Vi tror også at kravet om bærekraftig vekst best oppnås ved at man tilrettelegger for forutsigbar vekst. Regjeringen Solberg leverer altså i dette budsjettet. Når vi diskuterer skattelettelser for næringslivet, så er det litt merkelig, president, å registrere at private skatteletter, at formuesskatten ikke omtales som skatteletter for næringslivet. Det er nesten sånn, president, man lurer på at noen lever i en vrangforestilling at dette er penger man henter ned fra himmelen når man skal betale formuesskatten. Godt over halvparten av de 14 milliardene som kreves inn i formuesskatt er altså hentet rett ut fra norsk næringsliv for at eierne skal kunne betale skatten sin. For representanten Fylkesnes, som var så bekymret for at man dreide seg mot sentrale strøk, for den landsdelen vi kommer fra, så vil altså fjerning av arveavgifter og formueskatten si at nordnorsk næringsliv har 750 millioner kroner ekstra i kapital hvert år for å utvikle, innovere, skape nye markeder, skape sikrere arbeidsplasser. Det jager penger det også for en landsdel med et privat næringsliv. Denne regjeringen leverer på vei. Med 1,3 milliarder mer til veier, med 150 millioner kroner mer til jernbane, og det er bare for å vise at jeg også evner å se landet som helhet, og ikke bare se Nord-Norge. Det opprettes også et infrastrukturfond på 100 milliarder kroner. Når jeg reiser rundt, så er ikke det den store skjelven i norsk næringsliv at regionutviklingsmidlene forsvinner. Den store skjelven, det er hvis man ikke får fraktet varene inn og ut av landet. Her leverer denne regjeringen. Så til forskning, president. Det er sånn at skal vi fortsette å ha et høyt kostnadsnivå, så må vi også forske mer. Vi må være klokere. Og da er det to måter å gjøre det på. Det ene, det er i siste sekund, siste uken av valgkampen, å levere en pakke der man løfter norsk næringsliv. Det andre, det er også å ha ordninger sånn at norsk næringsliv nærer seg og forsker selv. Skattefunnet er en sånn ordning der vi gir norsk næringsliv insentiv til å forske selv, øke egen konkurransekraft. BIA, brukerinitiert innovasjonsarena, er en sånn pakke der vi lærer norsk næringsliv forske mer, innovere mer, man står altså mer på egne ben. Så, president, til forenkling. Det var faktisk flott å få høre representanten Botten stå her og lovprise tidligere næringsminister Trond Giske sin innsats for forenkling for næringslivet i Norge. Og da detter man jo litt når hun nesten i samme setninga kritiserer nåværende regjering for at eksportkredit og eksportfinans er for komplisert. Det er sånn, president, at man nesten i forrige periode hadde inntrykk av at vi drog næringsministeren til skafottet da vi ba han om å komme med i ordning på eksportkreditloven. Og en samlet komité uttalte altså da: komiteen ser det som viktig at den nye statlige eksportfinansieringsordningen skal være robust, pålitelig og kostnadseffektiv, og sikre norsk eksportindustri gode, forutsigbare og konkurransedyktige vilkår. Jeg kan, president, ikke lese oppslaget i Dagens Næringsliv i dag på noen annen måte enn at representanten Botten mener at tidligere næringsminister Giske overhodet ikke har levert. Og det er klart at hvis det er sånne faresignal, så må vi nesten ta en runde til. Her følges det med fra regjeringen. Næringsministeren var overtydelig på at kontakten med næringslivet er god. Det er altså sånn, president, denne regjeringen leverer næringspolitikk som næringslivet vil ha, og som næringslivet kan utvikle seg med. Takk.